Hei, jeg Maeve, og jeg gleder meg veldig til å få komme og varme opp for Big Bang I sommer. Akkurat nå så vi ferdig med øving her I Liverpool. Det blir sinnssykt artig å få lov til å komme av mine egne hentetter og spille. Spesielt at vi får varme opp for Big Bang og Valkyrien. Og satse på bra vær, mye folk og bra stemning. Så håper jeg at vi ses I sommer.